Velkommen til Akk og Vei Jødepodden. Her snakker jeg, Nina Grünfeld, med gjester og venner om livet og andre aktualiteter, men med et jødisk skråblikk. I denne episoden av Akk og Vei Jødepodden har jeg gleden av å introdusere min tilbakevendende makker Monica Chango. Med utgangspunkt i våre felles yrkesvalg som filmskapere og forfattere, Monica har dessuten bakgrunn som journalist, og vår jødiske bakgrunn, vil jeg våge å påstå at det få mennesker jeg har større glede av enn Monica, når det kommer til det å dele synspunkter og erfaringer som handler om det jødiske i vår samtid. For når sant skal sies, så det ikke så mange av oss, og man kan fort føle seg litt ensom. Men med Monica føler jeg meg sjelden misforstått eller alene. I denne episoden snakker Monica og jeg om den amerikanske dramaserien And Just Like That, som siste sesong av Sex og Singelliv-serien på HBO. Oy vey. Nå har det nettopp vært sendt en ny sesong av det som ikke lenger heter Sex and the City, men nå heter den And Just Like That. Det jo en serie som jeg tror mange jenter, kvinner i vår generasjon husker. Den begynte allerede i 1998. Da var hovedkarakterene i midten av 30-årene. Nå har vi kommet til 2022, og karakterene, ikke minst Sarah Jessica Parker, blitt 55 år, som meg. Hun født i 1965, jeg født i 1966, du født i 1968. 69, takk. 69. Kanskje som Miranda, eller, nei, ikke Miranda, men som Cynthia eller Charlotte. Kanskje, du ligner litt på Charlotte. Det minner meg om at da denne serien kom til og med på slutten av 90-tallet, så hadde jeg tre venninner, og vi gikk ut på byen og lot som vi var Sex and the City. Det veldig gøy. Og jeg var, hvem tror du jeg var? Du var Sarah Jessica Parker. Of course, ja. I was Carrie. Jeg jo skrivende, hun skriver. I alle fall, det blitt altså til sammen ikke mindre enn nå 8 sesonger i litt ulike lengder. Det jeg har lyst til å snakke om nå, da, som jeg tenker egentlig kanskje ganske bra for Jødepod, Monica. Du jo med her i denne podden min som min sidekicker. Det jo å snakke om And Just Like That fra et jødisk perspektiv. Og det ganske festlig, for det mye jøding i Sex and the City og i And Just Like That. Ja, det det, og for oss som kanskje litt sånn utsultet på jødisk populærkultur, så det jo ekstra velkomment å se akkurat det. New York jo full av jødiske spisesteder, serien full av jødiske referanser, og så har vi jo Charlotte som for mange sesonger siden møtte en jødisk mann og startet en konverteringsprosess også. Mm. Og så det jo det vi, i hvert fall vi to vet også, at Sarah Jessica Parker har jo jødiske aner, og det jo utrolig lett for oss som har sett masse jødiske personer bestandig å tenke at hun det som man en gang kalte for en American Jewish princess. A Jap, Jewish American princess. Ikke sant, på sett og vis. Og jeg tenker jo at i denne sesongen som kom nå, Just Like That, så det jo enda mer tydelig at hun har jødiske aner. Hun vokste på en måte litt inn i det. Ja, og så har jo du også lest litt om henne det siste, og hvor hun snakker mye mer om jødiskheten sin, stemmer ikke det, Nina? Jo, jeg leste nettopp et intervju hvor hun ganske tydelig på at hun oppvokst veldig sekulært. Hun har en jødisk far, men ikke en jødisk mor. Men de pleide ofte å reise til New York og hilse på hennes fars familie. Og ettersom hun da etter hvert ble gift med denne Matthew Broderick, som også har jødisk bakgrunn, det var faktisk nytt for meg. Han ser jo ikke spesielt jødisk ut. Nei. I den grad noen ser jødisk ut. Nei, og vi kan si det. Bare vi. Ja, bare vi. Ikke dere andre. Ikke dere andre, det vårt privilegium. Men de inngikk visst nok en avtale om at da de fikk barn, så skulle de bli oppdratt litt mer religiøst enn de selv hadde blitt. Så det nok noe som drar i henne. Mm. Ja, og når du på en måte sier religiøst, så jo vi opptatt av at alle kan være jøder på hvert sitt vis, ikke sant? Og i USA så finner du jo både de superkonservative, ortodoxe jødene, ikke sant? Men du finner jo også i flertall de som som oss,
som sekulære jøder, eller jøder som knyttet til det å være jødisk på, gjennom kultur og historie. Mm. Så jeg må jo si at det å se spesielt siste episoden av Just Like That, hvor du ser da en jødisk konfirmasjon, mm. altså det som heter bat mitzvah hvis du jente, bar mitzvah hvis du gutt, men nå... Her blir det til they mitzvah, fordi dette jo blitt en veldig politisk korrekt sesong. Det har det. Det har det, og det hadde jeg enormt sansen for, fordi at i det på en måte serien begynte, så fikk den jo en del kritikk for at de skulle liksom favne over alt og være så politisk korrekte, men så synes jeg at det på en måte vokste seg inn i det de hadde lyst til. Mm. Så det gikk fra å være super politisk korrekt til å være ganske rett, hvis det går an å si det på den måten. Mm. Og så synes jeg det var veldig rørende å se blant annet ting som vi aldri ser her i Norge, blant annet kvinner med kalott, altså en kippa på mm. hodet på they mitzvah. Mm. Fordi en av plottlinjene jo at Charlottes datter, Rock, velger, eller ikke lenger definerer seg som binær, men såkalt ikke-binær, og da også får i siste episode, altså siste episode blir jo en slags avrunding av det hele som faktisk den kanskje den mest jødiske episoden i hele sesongen. 100%, og jeg følger på sosiale medier, så følger jeg blant annet en gjeng i New York som heter Lab Shul, mm-hmm. og det en gjeng med jøder fra hele rekken av regnbuefolk, og som ikke har følt at de passer helt inn i de forskjellige jødiske communityene, og de møtes fast, feirer shabbat og de større helligdagene på sin måte. Mm. Så jeg tenker at en gang jeg drar til New York, så hadde jeg tenkt at det utrolig spennende å dra og besøke dem og se hvordan de gjør det, for det en sånn ting som vi som norske jøder aldri har sett. Mm. Men det klart, altså, så vidt jeg vet, så har jo denne nye sesongen ikke fått sånn supergod mottagelse av kritikerne, og man kan jo kanskje tenke at den litt feig, at den litt woke, vil jeg nok kanskje kunne påstå. Mm. Altså at den politisk korrekt så til de grader at den blir litt tannløs, men det som den for meg, som gjør at den ikke tannløs for meg da, jo, og det sier kanskje mer om meg og oss egentlig om serien, fordi den tilfredsstiller et slags sånn sug etter å se nettopp det jødiske i det type formatet. Det klart at hvis den virkelig skulle tatt dramatikken ut, så ville relasjonene vært enda mer edgy. De forsones jo hele tiden, og de veldig nøye nå på at karakterer som har forsvunnet ut blir erstattet av kvinner som latinamerikanske. Altså, du har Che som en blanding av isk og meksikansk. Du har hun Sema som indisk, denne eiendomsmegleren. Du har Naya, den svarte professoren som dukker opp, sånn at de sørger hele tiden for å holde seg innenfor, hvilket jeg tenker på mange måter veldig bra. Mm. Men konfliktene blir aldri ordentlig vonde. Nei, det gjør det ikke. Og hadde dette her vært en tradisjonell jødisk setup og relasjoner, så hadde det vært veldig mye mer rabalder. Mm. Og da kan det gå mange år før man blir venner igjen. Så jeg vil jo si at i nesten alle jødiske miljøer jeg kjenner, så det sånn, så går det en kule varmt. Mm. Og noen ganger så finner man tilbake til hverandre, men andre ganger overhovedet ikke, altså. Jeg kjenner til en del sånne relasjoner i ikke-jødiske miljøer også, når sant skal sies. Jeg tror det veldig human, mensch. Ja. Det er å være mensch, som man sier på jiddisch. Mm. Mm, det menneskelige. Menneskelige, ja. Ja. Men nei, den veldig interessant, tenker jeg, den siste episoden. Blant annet så velger de jo da for å imøtekomme Rock, altså datteren til Charlotte, som ikke lenger nødvendigvis en datter. Så får de en trans-rabbi, ja, som heter Jen, ja, og som spilt av en... Hva var det jeg leste? Nei, altså da ble jeg så glad. En jødisk trans-skuespiller. Ja, det virket sånn. Ja. Det virket sånn. Altså det var... Altså, du vet, for oss som så utsultet på jødisk populærkultur. Vi ser det aldri. Altså det å se denne fantastiske rabbinerkarakteren, mm, bare eie rollen og tilstedeværelsen på den måten, det var altså så... Ja, det var hjertevarmende og utrolig gøy. Og så var det på sett og vis da for... Hva heter den serien som gikk? Jo, den som heter Transparent, mm, som handler om en sånn superdysfunksjonell jødisk familie, hvor da... I California. Ja, hvor da far
kommer ut som trans. Ja, som ja. Trans och processen omkring det, ikke sant? Ja. Så i mitt hode så vill jag ju tänke att delar av det amerikanske jødiske miljøet har ju varit med på att pushe disse gränserna och rättigheterna framöver då. Mm. Att de har varit upptatt av det och fördi Men altså, man kanskje som jødisk minoritet i utgangspunktet føler seg utenfor, så da kan man kanskje tillate seg å like godt legge på et lag til. Mm. Fordi at det alltid koster å være jødisk, så da kan man kanskje sprenge noen grenser til. Mm. Spørsmålstegn. Mm. Hva tenker du? Jo, jeg tenker at det finnes et veldig fint jødisk uttrykk som heter chutzpah, som det å ha litt sånn guts og være litt modig. Og det et sted i verden hvor det finnes mye chutzpah utover Israel, så det jo i New York. Altså, New York blir ofte kalt Jew York, fordi det bor mange jøder der. Og det klart at en serie som så til de grader geografisk skal finne sted i New York, må jo forholde seg til en av hovedkulturene der, nemlig den jødiske. Så på mange måter så det kanskje egentlig vel så overraskende at ikke dette har vært tydeligere tidligere i denne serien. At det først nå i denne sesong, hva blir det til slutt da? 8, eller hva det for noe? Og så mange år etterpå at de velger å gå all the way. Kanskje sier det noe om Sarah Jessica Parker, som tross alt hovedpersonen og navet. Det finns en dokumentar som nettopp har kommet ut også på Netflix, som liksom behind the scenes. Og den avslutter med at Sarah Jessica Parker takker disse to andre skuespillerne, hun som spiller Miranda, hun jo ikke lenger med, for at de kommer tilbake. Thank you for coming back, sier hun helt til slutt. Og det veldig rørende, og det sier jo noe om at det på mange måter hennes serie. Da. Hvordan det rent sånn produksjonsmessig, det vet jeg ikke om det også hun som har en ledende produsentrolle, men det kan godt hende det også. Men tilbake til dette med å gå i front og våge å være modige. Jeg tenker at det ligger i mye av den jødiske kulturen. Ja. Det tror jeg. Og så tenker jeg at New York må jo være en fantastisk by å kunne teste ut grenser på også. Mm. Ikke sant? Så det er jo så mange miljøer hvor du møter mennesker som villige til å gå den ekstra milen. Da. Mm. Ikke sant? Så jeg tenker jo at for de som på en måte levde og var unge på 60- og 70-tallet, og var i klubbmiljøene eller miljøene rundt Andy Warhol eller musikere. Altså jeg tenker at de testet grenser hele tiden. Mm. Men tilbake til det du sier, at dette egentlig første gang vi så eksplisitt og såpass lenge ser det som handler om det jødiske i Sex in the City. Nei, det har nok vært litt skjult, og kanskje så kan det også være at det ikke opplevde som spiselig nok rent mainstream da, at man skulle adressere dette her, og det jo også underlig tross alt når man i en serie fra New York som har en såpass stor del av befolkningen som jødisk eller hvis besteforeldre har vært, at ikke det har vært tydeligere. Mm. Det jo nesten som man kan stille spørsmålet om det har vært lagt lokk på fordi at ikke det noe som selger godt nok. Mm. Nei, det interessant. Altså, jeg prøver liksom å tenke, hva det for andre serier? Du har jo den der The Marvelous Mrs. Maisel, som jo handler om en ung kvinnelig stand-up comedian på 50-60-tallet og fremover. Vi venter på neste sesong nå, som visst nok skal komme i løpet av året. Ja. Og den jo selvfølgelig uttalt jødisk, fordi hun det, og hun har en jødisk familie. Men jeg tenker jo at serien som sådan egentlig ganske ikke-jødisk. Mm. Og det har vært litt, altså en av mine favoritter, Sarah Silverman, hun bringer jo stadig frem skuespilleren der som et eksempel på hvor ofte ikke-jødiske skuespillere får spille jødiske karakterer. Hvordan det hun forklarer dette? Nei, altså Sarah Silverman mener jo at det tilbake til David Baddiel som sier Jews don't count, altså at det en form for antisemitisme innenfor amerikansk film- og tv-produksjon, at du behøver jo ikke ha et spesielt utseende for å være jødisk, selv om noen vil påstå at det spesifikke jødiske utseender, men det klart det vanskelig å spille svart som hvit. Mm. Men hvem som helst kan spille jødisk. Mm. Og at de store rollene går stort sett til Caucasian, altså hvit, ikke-jødisk, ja. De tradisjonelle, vanlige, sterke... Altså i den serien med
serien med Hugh Grant og Nicole Kidman, hvor hun spilte psykiater. Ikke sant? Så det I boken så hun jødisk. Men, det jo en bok skrevet av en jødisk forfatter også. Ja, men det jo ikke adressert I det hele tatt I serien. Mm. Så det har de vel bare sett forbi. Ja, og kanskje det som du vel antyder, at produsentene tenker at seriene, filmene får et større kommersielt potensial ved ikke å adressere det jødiske. Ved å ja, det ikke tvil I min sjel. Nei, det nok noe I det. Det jeg synes også gøy da, med And Just Like That is, fortsetter på engelsk, for eksempel når Charlotte, hun jo en morsom karakter, hun jo litt naiv, hun jo veldig girly, men hun veldig tro sitt jødiske prosjekt. Blant annet så sier hun til denne transrabineren, it's bashert, altså det et jiddisch uttrykk som egentlig betyr at det skjebnen. It's destiny. Hun kommenterer da noe som meant to be. Poenget mitt at med mindre man da kan disse uttrykkene, dette var et nytt uttrykk for meg, så Helt det jo... Helt nytt for meg også, det derfor jeg så stille nå, det derfor jeg venter på, nå venter jeg på hva som kommer, nå jeg spent, det helt nytt for meg også. Nei, altså jeg tenker bare at, for der stoppet jeg nemlig opp, og så tenkte jeg, hvordan det da med alle andre som ikke vet hva en bat mitzvah når hun sier de mitzvah, ikke sant? I hvor stor grad får norsk publikum med seg alt dette, blir det, og kanskje det tilbake til hvorfor man velger å ikke plukke opp det spesifikt jødiske, fordi man redd for å miste seere. Nei, jeg tenker jo at det det ganske sært for en norsk seer, og at dette på en måte noen referanser som kan fungere utrolig godt I amerikansk populærkultur, men at det vil være mye mer sammensatt I forhold til hvordan man tar det imot som europeer. Mm. Jeg synes jo for meg så det et utrolig hyggelig nikk, og det gjør jo at jeg har mer lyst til å se på serien, men for de millioner av andre som ikke har noen referanser til jødisk kultur, så tenker jeg at det kanskje oppleves som litt for eksotisk nesten. Mm. Og dette sikkert en tematikk som man kan overføre på en masse andre kulturer også. Mm. Så det nok ikke bare oss. Ikke sant. Det som jo også, tenker jeg I hvert fall, veldig fint da, I slutten av denne sesongen, det jo når Rock, datteren, som velger å ikke stå til, nå jo det en litt spoiler da, spiller ikke så stor rolle, det blir jo, det jo Charlotte som velger å benytte anledningen, hun sier jo ikke faen at alle disse arrangementsforberedelsene her skal gå til spille, bare fordi min datter plutselig ikke vil stå til bat mitzvah eller day mitzvah lenger, så hun tror jo på podiet. Men så det faktisk en veldig fin slutt, jeg tenker de klarer I sin kostymorienterte, litt sånn easy, ikke sant, easy listening tv-serie, og putte inn litt livsfilosofi, fordi Rock sier også at det handler jo ikke bare om kjønn dette her, det handler jo også om at jeg kan ikke være med på det religiøse, for jeg ikke heller religiøs, jeg tror heller ikke på Gud. I'm not doing it, I don't believe in it, sier Rock til sine foreldre til slutt. Mm. Og I det så ligger det jo også på mange måter et ganske sånn stort talmudistisk spørsmål, da, ikke sant? Hvem vi, hva tror vi på? Mm. Det jo utrolig, det en utrolig... moden tenåring som snakker og jo adresserer på en måte evig og universelle problem som jo en veldig vanlig ting I den jødiske åndelige og religiøse diskursen vil jeg si da ikke sant? Så dette jo de aller største spørsmålene som blir brakt inn I serien og veldig fint påpekt Nina at de ordene ble puttet I munnen på Rock På neste generasjon. På neste generasjon, ja. Ja. Det jo noe litt interessant som skjer I episode 6, tror jeg det Ja. Som av alle ting faktisk ble sendt på Netflix 27. Januar, som jo den internasjonale holocaustdagen. Dette har det vært skrevet litt om I israelske aviser, har jeg klart å lete meg frem til på nettet. Og det jo når denne homofile vennen til jentene, Anthony, spilt av Mario Cantone, har, det han slutt. Som har bakeriet. Han har bakeriet, ikke sant? Med disse flotte gutta. Ja, nettopp. Mm. Og de skal jo bakke challe, altså flettebrød som vi har på Shabbos, på fredag kveld. Og så kommer han på besøk til Charlotte, og så har han med seg en date som heter Justin. Og I den episoden så sier da Justin til Charlotte og hennes jødiske mann at vi vet vel alle at holocaust bare var et påhitt. Ja.
at det ikke er sant. Nei, så de får jo også puttet inn et segment med hvor de gir et realt spark til konspirasjonsteoretikere. Og det, den var veldig saftig den altså. Mm-hmm. Og den synes jeg var skrevet og regissert enormt bra. For det ene er jo da han stakkars vennen som aldri finner seg en kjæreste. Når han endelig gjør det, så er det han konspirasjonsteoretiker. Og det er jo på en måte det aller verste du kan bringe inn i en samtale hos en jødisk familie. Ja. Men den var skikkelig, altså jeg fikk skikkelig sånn der, what? Jeg også. Og så plutselig så var det et slags tidsklipp, og så var han borte. Ja. Så da hadde han blitt kastet ut. Ja, fordi at jeg var, satt og var nysgjerrig på, hva skjer nå? Ja. Ja, så den var mesterlig produsert. Er du ikke enig? Nei, men jeg synes de hoppet litt for lett over det. Ja, synes du det? Jeg tenkte, kan de klare å innføre en så, et sånt slag i solar plexus, og så bare klippe det rett ut? Du kan si det veldig effektivt fortalt da. Det var, kanskje jeg liksom savnet noen større reaksjonsbilder, eller ja, kanskje jeg skal se episoden om igjen, kanskje det egentlig var godt gjort. Men jeg sitter fremdeles igjen med at, what? Jeg opplevde det som at han, daten, ble kastet på hodet og revet ut. Mm. Etter det var en stor reaksjon. Mm. Og at det ble fortalt på den måten med at han satt igjen alene der. Absolutt, og han gjorde jo det. Ja. Og det var vel også Anthony som kastet han ut. Altså, ja, ja. Det var ikke Charlotte og mannen. Det var Anthony. Ja, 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 så, nei, så det var rett ut. Mm. Jeg synes det var, nei, jeg likte det veldig godt, og jeg tenker jo at det er jo som akkurat. Men noe av kritikken har jo da tydeligvis, hva jeg forstår, handlet om at det er litt på en måte urealistisk, og det kan man jo kanskje si, at det er urealistisk at Anthony har forelsket seg en fyr, han ikke har skjønt at det er så konspiratorisk anlagt, eller, men på den andre siden, i dette universet, som jo er litt urealistisk, mm. De færreste har jo de kostymer og de garderobene som disse jentene har. Hæ, Nina, har du ikke det? I wish. Så tenker jeg at det er rom for den type dramatisering av en sånn hendelse. Mm. Mm. Akkurat den jeg må si at jeg synes at den var håndtert ok, men når vi diskuterer det nå, så tenker jeg at det hadde vært rom for litt mer forklaring. Mm. Fordi det gikk veldig fort. Det gikk litt fort, og så tenker jeg at selve tematikken er jo utrolig interessant, nemlig dette med konspirasjonsteori som du så fint har skrevet om, Monica, ja. Om at antisemitisme og korona, eller vaksine skeptisisme går liksom hånd i hånd. Ja, og hvis de da først velger å tematisere det, så kunne de ha gjort litt mer ut av det, for det er jo faktisk veldig interessant. Veldig interessant, og det er helt sant, fordi at det er jo ryddet plass til veldig mye annet i disse 10 episodene, så de kunne jo skjenket et minutt. Mm. Men så politiske vil de nok ikke være. Nei, for det er ikke sikkert at maybe that's a bit too much Jewishness. Så bra. Jeg tenker at vi har snakket ganske mye om And Just Like That og Sex and the City. Mm. Altså det eneste jeg kanskje har lyst til å avslutte med, så var jeg inne på HBO og så på, alt ligger jo der, vet du, alle sesongene. Jeg fikk faktisk litt lyst til å begynne å se det fra begynnelsen. Helt fra begynnelsen? Ja. Ja, da har jeg litt å gjøre fremover. Da får du ikke tid til å jobbe, noe særlig. Takk for at du lytter til AKV Jødepodden, som er støttet av stiftelsen Fritt Ord. Musikken er laget av Jens Wendelboe.